Hils til Maria Ropstad her. Tusen takk, Eivind. En av de organisasjonene som har engasjert seg sterkt for asylsøkere og ikke minst barn som er på flukt sin situasjon, det er Redd Barna. Derfor tar jeg imot Tiril Sjøvold fra Redd Barnas ungdomsorganisasjon Press. Hei alle sammen, og jeg også har vært i Tingehuset i hele dag og følt saken på nært hold. Det var meget deprimerende å være der, og også å gå ut derifra. Det som ikke er fullt så deprimerende er å stå her og se på alle dere som også står her for å kjempe for en felles sak, som dessverre er så veldig mange flere enn den ene personen som her blir nevnt. Jeg kommer ifra Press, som er Redd Barnas ungdomsorganisasjon. Og Redd Barna og Press jobber jo for barn. Maria er jo ikke et barn lenger nå, så per definisjon er ikke det noe som jeg trenger å uttale meg om. Det går ikke an å ikke uttale seg om det, i hvert fall når hun var barn så veldig lenge. Det er så veldig mange ting med denne saken her som er så ufattelig feil. Vi har alle nevnt det her med den individuelle behandlingen. Den individuelle vurderingen som Maria skulle ha fått i sin sak, som alle som søker asyl skal få i sin sak. Dette her er en stemme som Maria ikke hadde. Ikke da, og som hun heller ikke får nå. En stemme som den norske stat er ansvarlig for å gi henne. En stemme som den norske stat har skrevet under på, ifølge Barnekonvensjonen, internasjonalt forpliktet seg til å gi denne her stemmen til de som ikke har den, og spesielt til barna. Det som også her er tilfellet, og som Norge har forpliktet seg til å ta hensyn til, er den enorme tilknytningen til riket som Maria nå har fått opp gjennom de siste årene. Og det er det humanitære hensynet som skal tas hensyn til. Her ser vi at innvandringsmessige hensyn går foran. Noe som gjenspeiler dagens inhumane og strenge asylpolitikk. Denne strenge asylpolitikken har jeg tenkt litt i det siste at kanskje var på vei ut. Knut Storberget har sagt med varme ord ofte i det siste om lengeværende barn, om ulovlige, om papirløse, og om at 3 år i et barns liv er et hav av tid. Maria har vært der lenger enn det. Og dessverre er disse ordene til Storberget og Asylinstituttet bare ord, og ikke noe som gjenspeiles i handlingen. Maria Amelie var et lengeværende barn som rakk å bli voksen før noen spurte henne om saken. Og det er veldig mange barn, veldig mange asylsøkerbarn, som kommer til Norge, men som rekker å bli voksen før noen behandles søknaden deres. For noen spør dem, hvorfor er de her? Det er ikke greit å vente med å behandle barn som barn frem til man ikke lenger trenger å behandle dem som barn. Det er feigt og urettferdig og imot alt av internasjonale konvensjoner Norge har skrevet under på. De argumentene som har blitt brukt for det her er å beskytte asylinstituttet, blant annet. Paul Lønseth har sagt det. Er det å beskytte et institutt som ble skapt for å beskytte mennesker på flukt og returnere til et land man ikke har noen som helst tilknytning til? Et land man ikke vet om familien sin lenger er? Beskytter vi dette instituttet når vi returnerer? Å returnere er visst det eneste norsk asylpolitikk går ut på. Det finnes andre løsninger. Så grunnen til at vi står her er at det er veldig, veldig, veldig mange barn som er i denne situasjonen. Mange barn og voksne som nå lever i usikkerhet og har blitt enda mer redd for sin situasjon etter det som har skjedd.
Maria Amelie er et symbol på dagens inhumane, strenge, returfokuserte asylpolitikk som vi ikke vil tolerere. Så frigi Maria Amelie og skjerp norsk asylpolitikk, ta vare til barns rettigheter og andre menneskelige hensyn. Tusen takk, Tiril. La meg fortelle at denne solidaritetsaksjonen med Maria Amelie, den kommer til å fortsette et godt stykke utover kvelden med en støttekonsert på Blå. Det skal jeg si litt mer om etterpå. Vi skal også få litt musikk her etterpå. Men før det, en klok og alltid spennende stemme i samfunnsdebatten. En forlegger som sikkert er litt sur for at han ikke ga ut boka til Maria Amelie. Men det får så være. Når Anders Heger kommer på scenen, så er det som leder for Pennklubben. Det handler om menneskerettigheter og ytringsfrihet. Vær så god, Anders. Og det handler om at en norsk forfatter er blitt tatt. Det handler altså om en fri norsk stemme som er hindret i sin utfoldelse av politi. Det er en tilstand som vi kjenner fra, som det heter, land vi ikke liker å sammenligne oss med. Og det er en skam egentlig at det har skjedd i Norge. Jeg står her nå egentlig for å snakke til to mennesker spesielt. Den ene er Maria Amelie selv. Og den andre er Knut Storberget i egenskap av å være øverste ansvarlig for den skandalen vi ser i ferd med å utfolde seg. Først, Maria Amelie. Du er ikke alene. Vi er her. Vi har sett deg. Vi slipper ikke tak i deg. Vi er borgere av ditt land. Vi er dine mednordmenn. Og vi finner oss ikke i at noen gjør vårt land fattigere ved å kaste ut de beste av oss. Vi kommer til å fortsette å protestere. Vi kommer til å fortsette å konfrontere de ansvarlige. Vi vil fortsette å mase. Vi gir oss ikke. Vi er her for deg, og vi blir. Så, Knut Storberget. På vegne av utlendingsnemnda, politiet og den norske stat. Du kan like gjerne gi deg nå. Du kan vente. Du kan vente en uke, du kan vente 14 dager. Du kan vente så lenge at retretten blir pinlig og stusselig. Du kan utsette det til det blir en ydmykende politisk øvelse. Ja, du kan til og med vente så lenge at det blir historien som feller dommen over deg. Men før eller senere må du stå fram og si det var feil. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke om du har det som på godt norsk heter skamvett nok til å se hva det er som har skjedd. Men du bør ha politisk forstand til å se det åpenbare, nemlig at dette er en sak du bare kan tape på å forsvare. Maria Amelie er sterkere enn deg, Knut Storberget. Selv om du skulle klare å kaste henne ut en stund, vil hun komme tilbake og for evig tid bli stående som vinneren i denne saken. Hvorfor? Jo, fordi det er hun som representerer det Norge som er verdt å forsvare. Det er hun som representerer noe å være stolt av, noe å se opp til, noe å beundre. I denne saken, Knut Storberget, representerer du og dine det lille, det smålige, det stivbeint byråkratiske, det dumme Norge. Og det hjerter og landet. 8 politifolk mot 1 forfatter. Nattestid. Hva minner dette oss om? Hva er det for noe å forsvare? Bare rolig. Hva er det for noe å se opp til? Det landet som vi er stolte av og glad i, det er Maria Amelies Norge. Det er hun som gir oss noe å beundre. Politi, utenlandsmyndigheter og regjering gir oss noe å skamme oss over. Når denne saken er vunnet, og vi kommer til å vinne den, da gjenstår det viktigste og det mest smertefulle. Og ikke glemme at dette, denne meningsløse behandlingen av et medmenneske, hvis eneste forbrytelse var at hennes mor en gang snakket uklart, den gang hun selv var et barn, den historien er ikke unntaket.
Maria Amelies sak ikke nok særlig grotesk, den så spesiell at det ikke snakk om å gi henne særbehandling når vedtaket om hennes utkastelse skal endres. Det handler om å akseptere at et menneske etter 9 år her, etter norsk utdannelse, med norsk hovedspråk, norsk kjæreste, norske venner, blir anerkjent for hva hun norsk. Likevel denne lemfeldigheten og dette stivbeint og iskalde byråkratiet dessverre typisk for måten de paraplyløse møtes på. La oss ikke gjøre hennes sak for enestående. Tvert imot, det som eksempel på noe større, noe nesten alminnelig at den lærerik. Med ett blir råheten vi behandler i paraplyløse synlig med, paraplyløse med synlig. Og det derfor at saken så ille, ikke fordi den spesiell, men fordi den ikke det. Knut Storberget, din etat startet Nansen-året med å spytte på Fridtjof Nansens minne. Ved å trekke vårt bilde av Norge ned i søla og gjøre det vanskeligere å si at vi tilhører Nansens folk. Men heldigvis har vi andre idealer. Heldigvis finnes det andre nordmenn å se opp til. Heldigvis vi alle landsmenn av Maria Amelie. Takk for at du finnes, Maria Amelie.